på plass vårt band under ledelse av Eirik Kyr Saga! Og det er jo ikke til å stikke under en stol at bak meg så står det en helt ny gjeng. Et nytt band! Hey! Og kapellmester Eirik, sjefen sjøl, hva tenker du om oppgaven dere skal bidra ut på nå? Atle, dette er en stor, stor ære å få lov til å ta over den der fantastiske musikkarven på fredager på NRK. Og jeg kan ikke si noe annet enn at vi er skikkelig, skikkelig spente, men vi gleder oss skikkelig! Så det blir bra! Hey! Ja! Hey! Og du må jo fortelle oss, hvem er gjengen du har med deg? På keyboard, synter, elgitar har vi den fantastiske Julie Falkevik Tungevåg! Og på bass og syntbass har vi Henrik Hilmersen! På trommer finner vi Åsmund Knutsson. Og vår herlige gitarmagiker Hugo Risdal! Ja, det lover bra. Det lover bra. Er vi klare? Ja! Da fyrer vi bare i gang.